Hej, hej! Hej! Eller hej, hej! Hej! Går bra. Hej! Vi ska spela Squaresoft igen. Ny serie. Det här blir ikke en kort enn blir det. Nej, det blir sikkert samme en lang en. Jeg er gira. Jeg er kjempegira. Vi ska spille programmert av Nasir. Secret of Mana, også TM. Yeah. Programmed by Nasir, the game. Matan. Nei, the game about programming. Manatum. In Nasir's basement. Manatum. Okay. Secret of Manatum. Så Odin, han lever jo et liv fylt av eventyr. Ja, så han starter. Så her skal vi, her skal jeg og Petter bli med Odin på Name that character. Okay. Jesus Christ. Bli go for skinke. Det er faen meg som om Krono fra Kronotrigger bare har farget klærne sine litt og tatt seg en tur hit. Hva kom først da, Kronotrigger og Mana? Det vet ikke jeg. Det vet ikke du. Nei, det gjør jeg ikke. Oi, Roy. Roy? Er det vært Roy? Roy... Roik? Roikis. Roikis. Har du plass til en bokstav til? Håper jeg, please. Ja! Ja, Roikis! Hva var det Roikis? Nice. Skal jeg starte den? Det blir den. Jeg får jo Odin bruke en sånn kul Playstation-spake. Mens jeg har Rasmus og Old School SNES. Ok, vi må kanskje filme litt her. Som, det er Mana Fortress. Så Mana er liksom bare Mana som ja, kjent? Ja, Mana er bare det er The Force, okay. Star, tror jeg. Så de har brukt magi for å lage høyteknologisk Fortress, skjønner jeg? Ja, det er litt sånn Zelda, sånn der high-tech magi. Gudan var sint, så kom det monster, en krig. Mana seemed to disappear. Okay. Troen på The Force ble svak. Basically. Så det er så, Star Wars, basically. Mana sverdet, lasersverdet til Luke. Men før alt var tapt, så kom det en helt og knust noe. Okay. Ah, ja, det var slottet som ble knust, ikke sverdet. Sorry, ja. Sorry, mob. Ja, jeg liker sitatet der. Det er sånn... Ja, det doesn't make sense, da. Jo. Mer sånn det at hvis det fer noe forbi, så kommer det noe mer forbi. Altså, du kan kjøpe deg en sånn rød Mobius-strip, bare med en elv, som konstant fer inn sånn... Hvis du vet hva Mobius Strip er. Ja. Ja. What's up, bitches? Ah, shh! Elliot. Elliot, Timothy og Roikis. Roikis. People say that you scare us. Snakker jeg om han grisetrynet? Ja. Jeg vet ikke. We have to find it. Åh, Odin! Åh, jeg vil klatre opp! Jeg vil klatre opp! Oi, nei! Oi, Lol. The end. Rogue credits. Ser du det? Bare spring vekk fra det. Liksom, bare fuck det. Fuck det. Landet på en stein. Wow, seriøst. Du treffer liksom. Det var... Hit the water so hard. Det var jo dritgrunt over, jo. No way to get back. Altså, bare ouch. Phew. What the shit. Ja, nå er det... Oh yeah! Hva kan jeg gjøre? Hvordan kan jeg hoppe? Jeg vet ikke. Jeg har ikke spilt det før. Det her ser dritbra ut. Åh! Det er sweet. Jeg har... Det er nå. Ok, hva er deres forhold til jeg spiller fra før? Så litt når Gamecube spilte sånn for evigheter siden, men husker jo egentlig ikke noe av det. Ja, ok. Jeg vet mye om hva det handler om. Ja. Og jeg har sett såpass at jeg vet at dette spillet jeg kjente å kose meg med. Ja. Så... Ja, du er i veldig samme båt her, ja. Yeah. For jeg har også sett Game Grumps inn. Jeg tror jeg har sett det to ganger, så jeg har kanskje sett det en gang mer enn deg da, probably. Hvis du har sett det bare når du kom. Probably. Roikis! Ja. Roikis! Jeg så det igjen en gang senere. Roikis! Roikis! det er Roikis, det er fordi det er du som... Ja, jeg vet det. Jeg tenkte sånn, Roikis! Oi! Roikis! Sword! Roikis! Oh, Roikis! Oh, Roikis! Du er som en fucking Pokémon som bare Roikis, Roikis, Roikis! Roikis, the village is this way, Roikis! Roikis? Roikis! Ja, så er det Roikis, Roikis, Roikis! Roikis! Roy the Roikis! Roikis! Wow, det blir akkurat som jeg sa. Bare det. Roikis! Roikis!
Åh, faen, it's a ghost. Ja. Roykis. Roykis? Say what? Say what? Roykis? Ok. Shit. Yay! Og nå har du sverd. Spitt over hele meg. I have to get laid, skulle det stått. Hæ? I have to get laid. Men ok, greia er at... Hva skjer? Liksom du, ja, det er elva som har strøm. Ah, ja, okay. Tror du elva er en dam, eller? Er det rinne? Åh, oh, nei, det kan jeg ikke. Ok, Odin, jeg vet ikke om du vet det, men når du slår... ja, du vet kan... Ikke, jeg vet ingenting men, om faktum om... Men når du slår, så skjer det at det teller oppover prosentene på deg. Ja. Det betyr at hvis du slår mange ganger fort, så slår du bare 0-0-0 liv. Så du må liksom skade mer når du er på 100. Åja. Oh, så derfor... det lønner seg å vente med mellom veien du slår. Så det er derfor man på en måte er nødt til å gå litt rundt ja. Og liksom passe seg litt sånn. Ja, så de vil ikke at du skal bare stå og kutte som en rush da, ikke sant? Så her skal du litt 0-0, så du må liksom springe vekk og bare, ja. Ten. Det er kanskje den eneste tingen jeg vet om combaten i spillet. Det er den timingen nedpå da. Så det er basically en liten dråpe standard turnbasert da. Turnbasert! Ja, ja, men det er litt sånn... Det er active... Eller hva er det? Active combat, bare... Ja... Er det heter? Altså... Du har kronotrigger-greia der tida går, men det er fremdeles turbasert. Ja, ja, sånn ja. Det er active time combat. Ok. Men her blir mer som faktisk action-slossing da. Så ja. Det her er jo ikke turbasert. Nei, det er ikke turbasert. Men den timingen der... Stamina-basert, kan du kalle det? Ja. Med strategielementet. Det blir vel en sånn... Ja, det blir egentlig riktig å si det. Ja. Jeg er spent på å se hvordan det kommer til å funke. Ja. Og så den andre tingen jeg vet, jeg skal bare buse ut med det jeg vet nå, sånn at folk vet hva jeg vet. Jeg vet at 2+2 er på do. Ja. Men etter hvert, altså nå er det Odin som spiller han her da, Roykis. Og så etter hvert så vil vi klare å finne to andre karakterer, ja. Som jeg og Rasmus kommer til å plukke opp. Yes, yes. Så i starten så er det Odin som spiller, og så er det vel jeg som ble player 2. Tror jeg, så jeg får vel neste dude, og så får Rasmus sin siste. Mm-hmm. PS Paradise. Ja. Det minnte meg for øvrig på at siden... Jeg husker det var noe fra Ringens Herre at det var noe gære med multitappen vår. Sånn bittelitt, hvis vi tilta pluggen litt i feil retning. Åja. Det blir artig å se. Ja, det var vel bare faktum oi. At av og til hvis det var noe knot, så var det bare å flytte ut på den, så det kommer sikkert ikke til å spille en rolle. Det er så dumt. Hva her? Hva skjedde? Du åpnet opp kista, du bare hiver den rundt og bare... Åja, så var det ingenting i en måte. Jo, du fikk candy. Og godteri. Where the hell did you shake it? Candy er sikkert liv da, Agus. Men jeg husker den kisteanimasjonen der er så rar. Du bare tar og slenger den rundt, liksom. Dø da, din... Ja, og den der heter Rabbit. Det sto opp her i stad at den med Rabbit got whacked, eller hva det sto. Oh! Oh, you want some? You want some of this? Dish. Ja, dritt å gjemme da. Så søt da. Hva var det du sa i Ringnes her, Odin? You want some trouble? You got some. Eller et eller annet. Jeg husker ikke. Ja, det er looking for trouble? You found it. Ja, ja. Looking for trouble? You found it. Og så kjenne med Gimli og bare knuse Frodo med øksa. Altså, du kaller jo ikke skaden da, men du bare går over til den bare. Jeg tror det er en fette hardass, Odin. Hæ? Jeg tror det er en fette hardass. Hardass, my hardass, motherfucker. Det er ikke noe som heter Odin uten å være hard i rabbi. Forest of Limits? Ja, okay. Der har vi vært. Tror jeg. Ja, hvor skal han da? Limited Forest! Limited Power! Det er Palpatine sin yngre dager. Very limited. Power. Åh, men altså, jeg følte jo med på dere Star Wars Celebration, som var noe nettopp, hvor det var annonsert litt nye ting, og hadde sånn 40-årsjubileum og sånn. Og da hadde de jo sånn intervju med han, Ian McDermid, han som spiller Palpatine. Ja. Han er jo den kuleste kisen ever!
Han bare kommer på scenen og gjør dere strømposen, og så bare sånn, står han sånn og bare, så bare rister på hodet, og så bare sånn, I don't have unlimited power, I have lost it. George Lucas took it from me, etter hvert. Tull. Jesus. Sitter der bare en chilleste krisen ever. Han digger han skuespilleren, han er fantastisk. Jeg tror egentlig bare kaste bort tid for å prøve på å kutte gresset og se om det er noe penger og sånn shit, jeg. Jeg vet ikke om det er ting i gresset, kanskje ikke. Det er jeg faktisk usikker på. Du, ikke prøve å stikke. Du, ikke prøve å stikke. Så jeg vet at det du skal nå er å komme tilbake til byen. Ja, ok, ja, snakk om sola, her er du. Old ladies, always in the beginning of towns. Did you see that, rookies? Jeg tok for øvrig å dobbeltsjekke av hvilket av Kronotrigger å spille her som kom først. Så her kom i 93, mens Kronotrigger kom i 95. Ok, så det her er før Kronotrigger, faktisk? Ja. Ha, fuck det! Fuck Kronotrigger, og så bare rip-off mannen, rookies. Faen, ass. Vent, går en dame der i sånn nattkjole og sånn? Ja. Rookies! The elder was looking for you. What did you do this time? Roy Roy! Rookies! Rookies! Vi datt ned. Enda i nattkjole. Hey, det er samme dame. Åja. Stop playing with the sword. Ja, vel, greit. Knus krukka, knus krukka. Hvilken? Krukka oppe i høyre hjørne. Kan jeg plukke det opp? Kan du gjøre noe? Oi, du blinker. Yeah. Du blinker. Whoa, whoa. What? Whoa! Hey, yo, whoa! Boing, boing. Whoa! Whoa, whoa, rookies! Ah, ok, folkens, det her kommer til å ta en stund. Wow! Wow, hva faen er det som skjer? Wow, herregud, vet du hva du gjør? Feilig, hva kan du gjøre med det? Altså, jeg tror det er i menyen, liksom, men... Hvordan løfter man opp da? Nei, jeg vet ikke hvor. Åja, selvfølgelig. Du bare sa sånn, åh, knus krukka. Sånn, altså, jeg tenker Zelda, liksom. Ja, jeg tenker Zelda. Ja, det er derfor jeg går og kutter gress og sånn her, men... Så må vi tenke på det at faktisk ikke alle spiller helmeter i Zelda, sånn som i dag! Ja, true. Nå, ja. Men... Der er dvergen her, for det. Ganske få spiller som helmeter i Zelda, det tror jeg. This is great guy in here. He looks kind of scary. Nei, ja, altså, det har vært en god stund siden den på en måte direkte trakk ting rett fra Zelda. Hva skjer? Hva danser du? Han har drukket en jævlig mye kaffe. Han har drukket litt mye kaffe, ja. Er det en knight? Ja, det er det du lurer på, ja. Hvor som ridderen er fra? Ja, ikke han der hypere... Ja, han der har ikke man lyst til å snakke med. Men... Jeg står helt og betyder på han sånn... Jesus Christ, han? Bare børst den i trynet med håret mitt, han. Ja da. Hola, hola. Oh, it's you, rookies! Elios, yay. Elliot was pale and about to faint. Åja. Hun da? Nei, det er Elliot, var den ene kompisen din som ditchet på... Åja. Han som forlot deg, døde kroppen din i bunnen av verden. Her. Elder Rookie! You're not hurt. They just told me what happened. Det er jævlen Elliot, som bare ditcher oss. Ja. Og Timothy, da. I told you it was stupid to bring someone like him. Selv om jeg liker hatten til Timothy, den trekant hatten der. You told not to go there. Ja, sånn at det står sånn duns på han eller noe. Rookies! Rookies, jeg mener. Jeg hører det. Det er bare en ting å si om det her, ass. Så det er Rookies. Helt completely Rookies. This is utter Rookies! Altså, hvis til redigør, hvis du ikke har forstått det til noen, navnet på episoden er Rookies. No, det må være Rookies. Ja. Med kanskje et parter utropstegn. Ja. Ja, ja. For episoden her, det er bare Rookies, seriøst. Bare for å lage egne ord. Jeg har lyst til at vi skal starte en kampanje for å få Rookies til å bli et ord i ordboka. Mm. Og det betyr bare revprat, liksom. Men hva var det dere snakket om i går da? Jeg er bare Rookies, liksom. Så skjønner jeg bare, åja, ok, skjønner jeg. Bare skitprat, liksom. Wow, wow! Hva er det som skjønner? What? Driver noen banker, eller what? Ja. Hva faen? Nei, det som jeg har forklart her nå, det er at det der sverdet her er et manasverd.
som beskytter byen fra helvetes shit og sånn. Og ja, altså når du... Og noe som jeg trakk ut det, så er det plutselig liksom et barrier eller noe sånt som jeg ble blitt ødelagt da. Så okay. Nå kommer det monster! Oi! Wow! Er det jeg gjorde selv igjen da? Ja. Oi. Oi! Der får den en let. Good... Nei, ok, au. Good riddance, altså bare. Help! Monster! Hjelp! Hva skal jeg gjøre? Hey, can you hear me? What's about your life? Jesus. Altså, wow. Soundtracket her. Hør da. Fuck, den der metal, ass. Ja. Oh no, the gem missile. Kjemmer det her bak igjen? Du, tror du det finnes metal cover av det her på YouTube? Ja. Det har vært helt insane, da. Åh, oh, fuck. Jeg lurer på om det her er en sånn situasjon der du egentlig ikke er meningen å klare det. Det er nok det, ja. Du driver av døde, ja. What the fuck? Hang on, the fuck? Man? Jeg vil kalle det deg døden eller noe sånt her, da, men ja. Det er jo ikke han som sier at den skal hjelpe meg når den rett var drept meg. Hva som skjer med rebbene i hjørnet? Fuckings, det der, altså, DJ skinkene i hjørnet som bare sitter der og... Twerk, twerk, det er dødt. Skal vi runge av nå når folk ikke vet hva som skjer? Vi kan la det gå litt lenger siden den første episoden da. Vi kan. Jeg har lyst til å prøve å finne ut det her. Eller det er vel Odin som må finne ut det siden det er han som styrer, men... Hvor står han i deg da? Wow, wow, hei. Ah. Ok. Damn. Han har samme svakheten som alle 2D sprites. De kan ikke snuse. Fordi det krever arbeid. Ja. Jeg mener veldig skal på. Oi, shit! Hang on, I'll help you. Det er jo han... Igjen! Jeg tror det bare var... Rart om han springer inn i hjørnet. Kjem han med Johan og hjelper deg når du dør. Eller for å gjøre første kampen easy for deg, liksom. Oi! Oh, yeah! Du klarte jo faktisk. Måtte bli livet opp to ganger, men ja. Ja. Men jeg regner med... Roikis! Travails! Men jeg regner med at det er kun her at du blir healet hver gang. Probably. Jeg regner ikke med, jeg tror ikke spillet kommer liksom bare sånn, å du døde av, jeg healer. Døden kommer sikkert å snu for deg å dø. Way to go, dude. Godt sorb. You need it. Wait here. You did wait it. There. I'll pull you up. You did it, you just died twice. Yeah. Wow! Å, nå ødler opptaket. Yay. Yes. Du ødler opptaket for mikken min til og med. Ja. Jeg pekte den veien når jeg ropte, så jeg guess. Here, it's yours. Roikis? Sorry. Man, the battery will be energized though. Only the person I have. Roikis, what should I do? Visit the place, yes. Yes. She's been protected 200 years, yes. Odi, kan du høytlese en bok til meg på den måten? Nei, da. Du er så skum igjennom, og sånn, der... Du, hele Ringenes Herre på sånn... Ja, the elder wants you in his house, ja. Ok. Til å ikke gå til huset han, altså. Mm. Men ok, bare... Så vi skal til... Vi skal til en som heter Luca, var det? Water ja. Palace, hvertfall. Ja, sånn en sage, som men, vi skal høre på tipsene til. Ja. Men ok, er du fyrt godt? Ok, Onen, pause. Vi kan sikkert runde av nå, men bare før vi runde av. Går det an til å pause? Går det an? Nei. Hvordan kom du inn på den menyen i sted da? Der. Oink. Hvordan knapper det? Fyrkant. Fyrkant. Eller som blir Y for oss da, kanskje? Ja. Det blir nok det, ja. Men før vi runde av, bare sånn. Du plukket opp et sverd som du ikke skulle plukke opp egentlig. Ja, så det var din. Fordi det kom masse monster når du bruker den opp. Ja, ja, sånn er historien. Breaker du ikke en seal med å gjøre det? Ja, det er liksom... Sånn, og nå blir byen vår tatt av monster, fordi du tok sverdet ut av en stein. Ja, bla, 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 ja så sverdet det... er liksom en nøkkel som holder en seal igjen. Ja, så har det også opp, på en måte... Så åpnet du... Ja. Det er fordi det har vært på en måte en slags sånn sverde i stein-aktig greie. Ja, ok. Så at ikke hvem som helst kan plukke det opp, men så kjenner bare en liten noob og bare sånn... Ok, så det er egentlig meningen at du skal gjøre det, men alle tror at du ikke skulle ha gjort det fordi at monster kom? Ja, eller det virket som nei, det sånn, noen der trodde at du var for ung. En legende, da. Hva var det greiene med? Nei, men du er for ung. Ja, men det er noe som bullshit, altså. Ja, men det er jo sånn som i Ocarina of Time også, da. Ja, sånn, der plukket du jo opp sverdet for tidlig.
7 år for tidlig, det derfor han ventet i 7 år liksom. Så hvis du mistet en baby ned fra fossen der, og den har bare vært med elva til sverde. Ja. Så har den kommet bort til sverde og så bare, åh shit, monster, og bare, du for ung. Ja. Gugge? Ja, men du har kanskje fått... Gugge Men sånn, siden det var du som plukket opp sverde, så er det sikkert... Du må defeate monsteren, men så ser han på deg bare, faen, du er bare en liten kid, hvordan skal du gjøre det, liksom? Ja. Men så viser det seg at du klarer det, lel! Vel, det gjenstår å skje. Ja, det gjør det. Det er jo tross alt Roykiss som skal gjøre det, så... Det kan jo gå helt Roykiss. Kanskje neste episode så finner Roykiss Roykiss-kompisene sine. Ja. Blir... Jeg tror nok det tar et par episoder før vi dukker opp. Ja, det kan jeg. Jeg vet ikke hvor lang tid det er. Men det er jo rart at det står Rusty Sword, ikke liksom Mana Sword. Jo, men det er kanskje... Gammelt. Ja, jeg tror det. Så at du må powere det opp i løpet av spillet, sikkert. Kanskje. Jeg gjetter bare, men det pleier å være sånn. Ja. Yes, så, yes, men da runder vi av nå, og så kommer vi tilbake i morgen for dere, og nå for oss. Yes.